Every day is a struggle. Every day is a trial. Every day is a failure. I have to walk another mile. I'll go. Feil på traktor kommer sjelden alene. Sist jeg hadde feil på traktor, da var det jo dynamoen som ikke ville lade. Det har jeg fått fiksa, men nå blir han varm. Motoren altså. I går var jeg ute og fresa, det var ganske mye snø, det var store fokskabler. Snøen var oppunder motoren, såpass høyt var det, og det cirka en halv meter, 60 centimeter fra bunnpanna på motoren og ned. Så det var rimelig mye snø. Traktoren fikk jobbe tungt, og jeg la merke til at han ble varm. Så jeg stoppet opp, lot han bakke en stund, temperaturen gikk ned, og fresa videre. Temperaturen gikk opp igjen. Og det har skjedd tidligere at han har blitt varm under fresing, når han har fått mye belastning. Men ikke så mye som nå. Så jeg hadde jo masse snørydding å gjøre, så jeg tok det helt lugnt. Belastet han ikke noe mer enn nødvendig. Og allikevel så lå han og pendlet mellom akkurat nedfor rødmerket og akkurat oppfor rødmerket. Så noe er gærent. Vi må finne ut av det. Her har vi jo temperaturmåleren. Det er veldig vanskelig å se den nå på grunn av gjenskinn og sånt, men vi ser det røde feltet der. Og nåla lå akkurat nedfor det skraverte feltet, og midt på det skraverte feltet. Så stoppet jeg traktoren etter stund, lot den vente i et kvarter. Det var nåla helt rett opp for den hvite streken. Kjørte den i kort tid, så var nåla opp igjen på samme plass, rett over den grønne streken. Så noe er gærent. Vi mennesker, vi liker jo å komplisere ting, og spesielt meg. Men denne gangen tenkte jeg skulle prøve å simplifisere det litt. Og for en stund siden så reparerte jeg jo dynamoen på denne traktoren, og monterte den, og ting fungerte fint. Og det fungerer fremdeles fint. Det er litt sånn vanskelig i starten, men jeg gir den litt gass, så kommer den. Har du lyst til å se den videoen der jeg reparerte den dynamoen, så legger jeg den i beskrivelsen under her. Så det jeg tenker er at jeg skal sjekke om beltet er for, eller reima er for slakk. Er det for slakk, så driver jo ikke det rundt vannpumpa, så det kan jo være en løsning. En annen løsning er kanskje det er for lite kjølevæsker. Så jeg tenker at vi begynner med dynamoreima og ser om den er for slakk. Vi ser at lasteren står på nå, og det er ganske trangt å komme inn her med både med kamera og en arm. Men vi ser jo her har vi en reima. Og jeg synes ikke den er noe veldig slakk. Det synes jeg ikke. Det er cirka 1,5 centimeter slakk i den. Da er vi på andre siden av traktoren. Og jeg tror jeg skal sjekke kjølevæska. Så har vi noen hendler her som må løses ut. Så vi får opp den her. Okay. Right. Hva han sier i USA? Bone dry. Yep. Ok, da tok feilsøkinga i ikke helt uventet vending, for jeg hadde det i tankene. Kanskje var det fritt for kjølevæskene. Men hvor har den kjølevæska tatt veien? Jeg tror vi må sjekke oljepanna. Ja, vi ser her. Jaha. Han er under maks. Tørker av, og så tester vi en gang til. Nå er jo olja kald, så vi får jo ikke noe sånn helt 100% korrekt
Men jo da, den er under maks. Så hvis det skulle gjøres noe, så var det jo da etterfylle. Men skal vi se. Nei, det lukter olje. Ikke noe kjølevæske, ikke noe diesel i den. Så, Nå har jo ikke jeg vært noe flink med service på det her greiene. Altså, traktoren har vært lite brukt. Og inntil i år i hvert fall. Så jeg har byttet oljefilter. Jeg har byttet olje på motoren, og så byttet hydraulikkfilter. Jeg har etterfylt hydraulikkolje. Men jeg har ikke gjort noe med kjølesystemet. Så jeg må finne ut hvordan farger det er på kjølevæska. Se om jeg har etterfylt. Jeg vet ikke om det er sånn at man må ha samme farger på det. På de her motorene også. Men det er noe en grei leveregel å fylle på det samme, så du slipper å få blandinger og alt sånt. Så da sjekker vi det. Og siden ikke jeg vet hvor dreneringen til denne radiatoren er, så må jeg bare lete litt. Det kan være inni her. Nei, det ser ikke sånn ut. Jeg tror faktisk den ligger her inni. Hvordan i all verden skal jeg komme meg inn der? Det er jo kjekt med sånne her teleskopspeil. Det er jo ikke. Å, Jesus Kristus. Jeg kommer jo aldri inn der. Med noen fingre. Langt mindre i hånd. Det lasteapparatet, det er altså så i veien at det har ikke sjans. Kjenner han ikke engang. Og det jeg frykter for. Jeg må ha med lasteapparatet. Dette er så i veien. Det er masse fordeler med et lasteapparat. Men herregud er det ulempe også. Bestandig når man skal inn her og skru eller noe, det her er i veien. Og nå nettopp ringte naboen. De skulle ut og grille i solskinnet. Jeg drar til naboen. Så kommer jeg tilbake når jeg har fått tatt av lasteren. Da var man ferdig å drikke kaffe. Man har fått servert pølser med brød. Det var koselig. Jeg har fått tatt av lasteren nå. Så da kommer jeg til denne saken her inne. Jeg har dårlig tro. Det er jo slik at jeg kjører jo Subaru. Vi har jo en egen sparkplug technician med veldig små fingre og armer. Men han er på ferie nå. Jeg må klare meg selv. Ja, jeg kjenner han nå, men jeg får ikke tak på han. Her er veien, her er veien. Så, den her veien. Så. Jeg får bare en finger på. Så kommer jeg meg opp her på undersiden. Nei. Må jeg ta av dynamoen? Vi ser om vi klarer å se den her. Der er den. Det er håpløst å vise den på video. Det er så trangt å komme til her. Ja, vi ser. Ser dere den? Spørs. Kanskje. Det er bare så å ta batteriet så man ikke får gnistfokk. Sånn som da jeg skulle bytte, eller da jeg skulle reparere dynamoen.
glemte å ta av batteriene før jeg begynte å skru på dynamoen. Det ble gnist. Sikkert nok å ta minuspol, men jeg tar nå bare av begge. Sånn. Nei, jeg likte ikke det der. Jeg vet ikke hvor lyst jeg har å vri på den der. Nei, den kjennes veldig trang ut. Jeg vil ikke knekke av noe. Ikke få det tett igjen. Naboen kom innom. Han litt mer systematisk og har litt mer peiling på traktor og motorer og sånt enn jeg har. Og fikk et godt tips. Jeg burde kanskje ha tenkt på det før, men jeg gjorde ikke det. Denne slangen, hvis man jo løser den, så får man jo kanskje sika ut litt kjølevæska, så man får sett farger. Så vi prøver på det. Jeg må løse han litt ifra godset der. Ja, det dypt der. Den blå. Ok. Det vises ikke så godt på kamera, men den blå. Oi, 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 oi. Denne dunken halvfull. Den øverste radiatorslagen, den veldig sprø. Prøv å starte den opp. Se om han suger i seg litt. Ja, utifrån det jeg har funnet ut, så har jeg fylt på 3 liter. Sånn røffelig. Så det gjenstår det bare å ta en liten testrunde. Nå det ikke noe særlig med snø. Men jeg skal nå kjøre den litt, sånn at man får opp temperaturen. Og så ser man, om man blir for varm. Men jeg tror det her hjelper på. Klart, for lite kjølevæske, det jo aldri bra. Chance you've been waiting for. It's the light coming through the crack. When life shows an open door, come on, step through. A chance like the purest gold. Come on, come on. When life shows an open road, you know you should ride. Forget what you've been told.
Ja. Han var helt oppunder røde. Så vi har nok ikke en fiks her. Han er litt over det han normalt bruker å være. Nåla skal stå beint ut, slik jeg husker det. Og som vi ser nå, så er den litt oppfor beint, altså litt oppfor at den går rett ut. Så, nei, vi har ikke en fiks. Som vi ser, denne motoren, han leker olja fra toppet, lokket. Så jeg må bytte pakningen i topplokket. Vi ser denne lille pølen, ikke en pøl, men den kommer herifra. Styresylinderen. Han leker antageligvis i pakningen til styregaffelen, og så tror jeg han leker i pakningen inne i selve sylinderen. Jeg har nye pakninger. Jeg har en brukt sylinder som jeg tenkte jeg skulle fikse. Det er en ny dag, og hva fant vi ut i går? Jo, det er ikke noe feil med dynamoreimene. Den går som den skal. Vannpumpa går. Det har jeg sjekket. Vi har fylt på kjølevæska, og fremdeles så blir han for varm. Så jeg lener mot termostaten. Så det jeg skal gjøre nå rett og slett er bare å få av eksosanlegget, ta av de her dekslene, så får vi prøve å komme oss litt ned i dybden. Ja, termostaten sitter jo her, så vi må få den ut. Men før det så må vi få ut den her, få den av veien. Så oppdager jeg en ting her. Denne slangen her, den er ganske så løs, jeg vet ikke om dere ser det. Men den er ikke ordentlig fast, slangeklemma er jo løs på den. Og den har ikke jeg hatt noe skrujern på. Så det kan jo være en grunn for at han leker kjølevæska. Her kommer den slangen. Går inn på her. Går ut herifra. Inn på varmeregistret. Så det kan jo også være en årsak til at jeg ikke hadde noe varme i varmeapparat. Men det her er jo gammelt, så det kan være tett og flott. Så i forbindelse med denne boksen her, så er det festet her og her. Så de må av. Men så oppdager jeg en annen ting. Jeg har jo hatt litt problemer med den termostarten. Skal tro hvorfor. Den er helt løs her på. Så hvis man har fått fikset det der, så har jo det vært gull. Så han er veldig løs her i koblingen. Så jeg skal se om jeg har en litt større sånn her. Eller den samme størrelse, og så bytter den. Så kanskje får vi termostarten å fungere. Jeg har hele tiden trodd at den har fungert. Men jeg har hatt mine mistanker i det siste, så... Oh well. Vi får begynne med å løse de her slangeklemmene. Noen vil sikkert si at nei, men du trenger jo ikke ta bort den her luftfilterboksen. Det er bare tøv. Ja, det kan hende. Det verste jeg vet er å holde på i trange plasser. Og det kan jo misforstås. Selvfølgelig. Som dere ser så er det vanskelig lysforhold. Å holde på ute i solskjenn, det gjør det veldig vanskelig å få ordentlig lys, for kameraene liker ikke sånn her lys. Jeg bruker bare en vanlig mobiltelefon når jeg filmer. Så det
Må bare bli så det blir. Ja, den er løs ifra flensen. 13 millimeter. Klart det her det har vært så innsauset i olje at det er ikke noen sjanse for at det er fastløst. Men jeg liker å starte med, eller i hvert fall ta ut bolter med skruller. Når man bryter på med muttertrekker, så plutselig så bryter man av en bolt. Da har du det gående. Med skruller så har du mer fil for hva som skjer. Setter vi de boltene der, sånn at vi er sikre på at vi blir å miste dem. For det blir å skje uansett. Her på denne siden så blir jeg ikke å filme. Det er håpløst å komme til å filme noe. I tillegg så er det veldig mørkt, og boltene de er så lite tilgjengelige at det blir å ta en stund. Ja, jeg fikk ut boltene. Kjempelang, fine gjenger, tung å få ut. Så jeg modifiserte en sånn her nøkkel. Kappet av den, slik at det kom til mellom vannpumpa og braketten. Små steg. Husk nå på, folkens, det her er sånn som jeg aldri har gjort før, så jeg vet ikke hvordan man skal gripe det an fra børjan til slutt. Så det her blir bare impro. Ja. Som vi ser så har vi god tilgang til termostaten. Jeg ser slangen her, han er veldig morken. Den skal jeg bestille ny. Så må du få tømt ut litt kjølevæsker. Tanken min er at det vil jo renne ut fra denne slangen som går opp til registret. Hvis jeg løser slangen her og drar slangen ned her, så skulle han jo tappe det som var under termostaten her. I teorien. Men nå er jo ikke jeg noen teoretiker. Kanskje ikke en praktiker heller. Jeg får prøve. Min teori er at på dette punktet så er vi høyere enn toppen på radiatoren. Den slangen der, han er ikke av. Det er det første. Han er så sprø den gummien at jeg ødelegger kanskje mer enn, ja, så det kan se ut. Hvorfor vil du ikke av? Der snurrer det i hvert fall på røret. Sånn. Det satt godt det der. Det renner litt grann, skal vi åpne lokket. Sånn å kjøre noe. Ja. Husk, rester du mer enn 20 sekunder, så er det noe helt annet.
Ja, ok, så det er ikke så stort kjøtthaug som jeg hadde trodd. Det funket det der. Og nå kom vi under nivået av termostaten. Og nå når vi tar av termostathuset, så vil vi ikke få en masse lekkasjer ned på veftereim og sånt. Og det er et pluss. Nå skal jeg ta meg en liten pause. En kaffetår i sola. Ja, så er vi på den igjen. Her er en 9/16 nøkkel. Den satt godt. Det blir jo ta litt tid, det skal jeg si dere. Det blir jo ta en del tid, så jeg kommer tilbake når det begynner å løsne. Jeg orker ikke å ta av denne slangen her, for først med det så er den, så sprekker den mer enn den har gjort. Så må jeg klare å få ut denne pakningen uten å ødelegge. Nei. Ja, kanskje. Der ser vi hva han skal åpne på. 81 grader. Jeg er litt spent på om den her fungerer. Han så ikke så dårlig ut. Jeg skal ta og gjøre han rein. Og så koker vi den. Da koker vi den. Og jeg har dessverre ikke noe steiketermometer eller noe sånt her, slik at jeg får målt temperaturen i vattnet. Så om man åpner, så skal han åpne på 81 grader. Åpner han ikke, så er den gåen. Om den ikke har åpnet når vi når 100 grader på vattnet, ja, da vet vi. Da er det i hvert fall gåent. Der begynner han å åpne seg. Og vi ser, han er åpen. Så da er termostaten i orden. Ok, så da er termostaten i orden. Kan det være toppakninger? Jeg tror ikke det. Så jeg ringte søskenbarnet mitt, gammel traktormekaniker, og spurte. Og vi snakket nå litt frem og tilbake, og så kom jeg jo på den slangen her, der det er løst inn på vannpumpa. Og da fant han ut at ok, det kan være det som er årsaken til at han både mister kjølevæska og at han blir for varm. Han snakket noe om overtrykk, en bar, atmosfærisk trykk. Det er litt over mitt hode der, så jeg prøvde å skrive ned, men nei. Så jeg må få bytta den klemma her. Få det festet skikkelig til. Den slangen her, ja, hvis jeg nå klipper av han her, så klarer jeg vel sikkert å berge han. For den går jo fra vannpumpa inn på registeret. Og får man en lekkasje i systemet, så vil det påvirke hele greia. Så, ja. Det blir vel neste steg.
Men det blir ikke før i morgen, for jeg har ikke sånne klemmer. Så jeg må bare komme meg til en plass der de har sånne klemmer. Og i dag er det søndag, alt er stengt. Vi ses i morgen. Yes, da er det en ny dag, nye utgifter. Jeg har fått tak i klemmer. Jeg har fått tak i ny sånn slange til varmeregisteret fra Biltema. Jeg har fått tak i ny pakning til termostathuset. Men, som du ser så er det ikke helt samme størrelse. Men det skjærer jeg bare ut her så. Så jeg fikser det, og så begynner vi å montere de greiene. Nå er det ikke noe sni, det er mildvær, så jeg får ikke testet det her noe særlig. Så jeg får ikke noe god konklusjon på reparasjon. Så, men vi skal prøve i hvert fall. Før vi starter opp, så tror jeg vi skal ta og fikse den her kontakten som var løs til termostaten. Vi ser, han er jo, ser jo her at han er gått. Han har bøyd seg ut. Og jeg prøvde å finne tak i en sånn her, men det var ingen som hadde på lager. Det måtte bestilles, som vanlig. Så, ja. Vi får bare prøve å bruke den vi har her. Jeg har dårlig tro, men vi prøver. Bøyer vi bare litt sånn. Jeg fant ikke noe mindre tang. Jo da, jeg har. Æsj. Det er kanskje litt mye. Skal vi se. Hvorfor vil du ikke på? Sånn. Klemmer litt til. Aha, han er i ferd med å knekke her. Ja, jeg må bytte den her, det er ingen tvil om det. Nei, han er ødelagt. Her. Jeg skal gå og se litt. Jeg skal ta og rote litt i noen av de her eskene som jeg har. Jeg kjøpte noen sånne her på Biltema for et par år siden. Jeg vet ikke om jeg brukte alle, om det var gule. Det er jo ganske stor dimensjon på det her. Så. Jeg går og ser. Nei, jeg hadde ikke den. Så jeg får prøve å få tak i den, så får jeg kanskje termostaten til å fungere. Vi fyrer i gang nå, og så ser vi om vi har lekkasjer.
Jeg blir å kjøre en del testrunder her og prøve å frese litt der det kan være litt snø å frese. Og se og belaste den. Så kommer jeg tilbake hvis det skjer noe spennende. Nei, helsike nå. Rekk opp handa, dem av dere som så hva jeg gjorde feil under monteringen. Jeg regner med det var mye roping og skriking til skjermen da. Og det var sikkert en god del sånn der nei og nei. Yes. Jeg skjønte ikke det her. Traktoren ble ikke varm. Altså, motoren ble ikke varm. Vistes ikke på nåla. Kjørte han steinhardt. Nei, det ble ikke varmt. Så kom jeg på. Jeg har glemt å satt inn termostaten. Jep. Så jeg brukte går kveld til å demontere for å sette inn termostaten. Nå er den satt inn. Og jeg blir å kjøre en testrunde. Nå er det ikke noe snø å frese, for det er blitt mildvær, det har regnet. Og, ja. Så jeg blir å drage litt snø i fresen, og bare for å drage den att og fram. Kjøre han steinhardt. Så ses vi når jeg har gjort det. Ok, da er dommen klar. Han er litt over normalen nå, men han har vært helt oppe på det røde feltet. Det er veldig vanskelig å se nå i det her lyset, men han var helt oppe i det røde feltet, men han passerte ikke det røde feltet. Jeg ser noen lekkasje her på termostathuset. Ja, kanskje litt pitte grønne. Ja, det er så minimalt at. Og her nede der jeg byttet den slangeklemma, så er det tørt. Og der oppe ser det også ut som det er tørt. Jeg kan ikke gi noe 100% konklusjon på det her, om det er fikset eller ikke. For jeg har ikke fulgt med den temperaturnåla tidligere, så jeg har liksom ikke, jeg har ikke så mye referansepunkter. Men nå fylte jeg fresen med snø, og for og drog den frem og tilbake. Altså, det her er en vedfres, en Orkel 81. Den kaster godt, ja, men våt snø, det liker jeg ikke. Så jeg drog snøen att og frem, og som vi så der visste på temperaturnåla, så var han helt oppunder det røde på det verste. Han gikk aldri over. Så det sier jo meg at ok, da har vi i hvert fall fått gjort noe. Men en 100% konklusjon har jeg ikke. Men nå er jo fresesesongen passelig på hell, men vi er i begynnelsen av april, og jeg vet at det kommer mer snø. Så jeg skal holde et øye med det der. Jeg blir å rapportere tilbake. Dere får vite i en senere video hvordan den fungerer, og om den fungerer. Så hvis dere har lyst til å finne ut mer om det, og høre mer om det, så er det bare å abonnere på kanalen. Skriv gjerne en kommentar hva du tror det kan være for noe. Ring gjerne den bjella, så får du et varsel når jeg laster opp neste video. Og så kan du gjerne trykke liker på denne videoen, og på de andre videoene jeg har for så vidt. Takk for at du så på.